Og du er? Jeg journalist fra Aftenposten. De har liksom klokketro på tal på sykehuset der, og de konsulentene de bruker, de omgjør alt til tall. Selve sykehuset blir sett på som om det en fabrikk. Det går ikke an å vaske så fort. The war against Islam is not only about Muslim terrorists, it's about the government. Who are responsible for today's situation in Europe. Thank you so much. Shit, han falt. Vindusvasker han falt. Som skyter. På vilken øy? Ok, folkens. Vi tar en samling her nede. Vi skal finsøke øya og registrere døde. Telle for å få oversikt. De samlet alle foreldrene inn på et rom. Så kom den politimannen frem og fortalte at det ikke finnes flere som lever. Jeg har aldri hørt et sånt skrik.